Men så vi forhåpentligvis også enige at det en krise I Norge. Det 600 000 som gruer seg til jul, og det ikke fordi at svigermor kom på besøk, men fordi at man har dårlig råd. Det en situasjon som alvorlig, fordi høytidene noe av det som bygger fellesskap og kultur I Norge, og når noen faller utenfor høytider I så stor grad som nå, så frykter jeg for det samfunnslivet som skal holde oss sammen, uansett grunnen til at man feirer jul, som kan være så mange. I fjor så vedtok jo Stortinget 1000 kroner ekstra til alle på sosialstønad rett før jul. I år så har Rødt foreslått det, men ikke fått flertall fordi regjeringspartiene ikke vil støtte det. Mitt spørsmål blir jo, hva det som har bedret seg fra I fjor til I år, som gjør at den julehjelpen som man var enig om I fjor, ikke nødvendig som regjeringen ser det I år? President, for det første jeg enig I at det samlede opplegget som høyrepartiene velger bedrer ikke situasjonen for folk som merker den utsatte økonomien nå med høye priser og høye renter. Så det kunne jeg bare utvide videre på. Og så det slik at jeg tror også det blir feil å tenke at vi skal opp mot jul bevilge 1000 kroner og dermed har vi løst eller gjort jula bedre for folk. Det på mange måter feil retning å gå. Vi har vært opptatt av hva som skjer I alle månedene I året. I den totale økonomien for folk. Slik at de kan nå oppleve at prisene vender ned, og at rentene når toppen og også skal gå ned, og at de får mer overkommelig økonomi. Og på den veien så har vi vært opptatt av, nå har vi vært enige med partiet Rødt om, at vi har økt bostøtten, vi har forbedret og økt strømstøtten, vi har styrket sosialhjelpen, vi har økt barnetrygden gjennom året, og det vil jo hjelpe også opp mot jul. Det var vel slik I fjor at de pengene som ble bevilget før jul, de kom først etter jul og holdt på å knekke deler av NAV. Vi tror ikke det veien å gå når vi samlet sett skal ha en politikk som treffer familiene og kan bedre situasjonen deres. Ja, president, det jo akkurat der kritikken vår ligger også, og derfor vi allerede I september sa at jula må komme tidligere I år, fordi fattigdommen den like ille hele året, og når vi fikk med oss stortingsflertallet på denne tusenlappen rett før jul I fjor, når vi da igjen I januar minte om at ingen hadde fått det særlig mye bedre, I januar også den store regningsmånen for veldig mange, med både forsikringer og avgifter som skal betales, og ikke minst egenandeler på helse, som er høy for folk I januar, så var ikke den samme gavmildheten der. Problemet jo ikke at regjeringen sier nei til å hjelpe folk til jul, og heller har gjort det tilstrekkelig resten av året. Jeg håper jo man enig om at når halvparten I Norge ikke har økonomisk trygghet, det ikke en unntakstilstand, fordi det var sånn I fjor også, så det har bitt seg fast. Og når over 100 000 oppsøker matkøen, til den grad at matsentralen faktisk tom for mat, så kan man ikke si seg fornøyd med at det man gjør resten av året så bra at man ikke trenger å gjøre noe til jul.